Altså, det her er en sånn drittdag. Fordi, altså, jeg orker ikke. Det er sånn. Jeg står opp 5 minutter før jeg liksom bussen går, typ. Og det går jo ikke, så nå må jeg egentlig løpe igjen. Og hvis jeg nå forsinker meg, så mister jeg bare ringen. Så det er egentlig bare å løpe. Så digg det var å bare stå opp sånn en time før du skal dra, og bare sånn... chille, liksom. Det er ikke meg akkurat, det skal jeg prøve å bli bedre på. Orker ikke å løpe mer. Men i hvert fall, løpe meg til skolen. Skal gym. My favorite subject, jeg vil... snakkes. That's so Christmassy, you guys. Nå er vi ferdig med gym, og så skulle jeg kjøpe sushi. Men så har de bare den sushien her igjen. Og den er ikke noe god. Nå er jeg ferdig med gym, vært innom butikken her. Fått på noe salat og noe Pepsi Max. Altså, jeg drikker Pepsi Max hver dag, det er litt grann i krise, men vet du hva? Jeg har stille kjøpt japp-sjokolade 200 gram. YOLO! Men nå skal vi tilbake igjen til skolen. Oi, hva? Nå falt jeg ned av fart-tv-et. Det er så vint til chili. Hvem er Markus Mims? Det er viktig å være det. Her er Jakobs vlog. Ja, nå skal det være stille i dette rommet her. Vi må skal litt fiske. Nei, vet du. Fisk? Velkommen til The Jewel Gang. The color. Ikke sant? Vi prøver oss på hva som er det. Ja da. 200 centiliter. Hva er IQ-en din? Akkurat samme som Frank Løke. 131. Nå er vi ferdig med matte, og nå skal vi ha... Nei, nå skal vi på Mac-en. Vi har lunsj. Jeg kjøpte egentlig sånn der salat på Rema i sted, men YOLO! Brannvesen caught in Oslo. Clickbait! Åh, våt burger, deilig. Jeg har bare gått på Instagram. We love a sweaty burger. Hei, liksom! Hei, vloggen! Nå så er vi på vei tilbake igjen fra Mac, Ed, Øna og Ese. Og nå skal vi ha noen timer, da. Obviously. Da tråkket jeg hestebærs, deilig det. See you later. Nå er jeg ferdig på skolen, og jeg er på vei til Torgata for å møte Tina, Ellen og Thomas. Hvis du er en som er veldig på hugget etter kule oppdrag, og du liker å gjøre veldig mye, så... Vlogmas life! This is beauty, and this is beauty! Yes! Den er så god! Café Sør, folkens. Ja, Café Sør. Vegetar quesadillaen. Ja. Jeg tok uten cheddar mayonnaise, ja. Eller hva det var. Men nå begynner jeg å lure på, er ikke det det? Nei, det er det noe annet. Det er salsa, eller noe? Er det noe? Er det noe? Unnskyld. Skutt samtale der. Jeg hadde sånn sørg på meg. Løpende en dame. Ups. Åh, Gud. Ja, takk for i dag. Ha det. Nå har Tina og pappaen til Tina kjørt meg hjem. I dag så har jeg jo da, som dere har sett, vært... Oi, nå kom det lyset på. Først var jeg på kafé og alt sånn med Ellen og Thomas og Tina. Meget hyggelig. Bare satt og chillet og var veldig deilig og bare sånn... avbrekk fra skolen, fordi skolen i dag var ganske... Eller det var egentlig ikke så mye greier, men jeg bare var så sliten, egentlig. Og så dro da Tina og jeg til leiligheten nå. Og nå har jeg ikke vært på mobilen på sånn 2 timer. Jeg skal sjekke klokka. Klokka er... Åh, Gud.
halv seks. Det var egentlig mye mer enn det jeg trodde. Så nå skal jeg opp og skal levere et prosjekt, og så skal jeg legge til en YouTube-video. Ja, det er det som på en måte er sånn det jeg må gjøre i dag. Så har jeg så finnet ut at i morgen så skal vi ha rett og slett full dag med matte. Så det blir jo veldig, veldig spennende. Men greit, vi har bare fra 9 til 12. Og da tror jeg at det er liksom hele skoledagen vår, sånn at vi starter 9 og er ferdig 12. Og det hadde vært, gud, hadde vært veldig deilig. Så jeg satser på at det er det der. Jeg har hørt det fra folk, så jeg tror det, men vi får jo nå se da. Jeg håper i hvert fall det, for det hadde vært digg å bare ha en 3 timer skoledag i morgen, og så kunne jeg dra hjem etter det. Fordi, altså, ja. Og så har vi jo da mattedamen på torsdag, så det blir jo spennende. Og så på fredag så har jeg engelsk presentasjon, så nå går det litt sånn slag i slag, samtidig som jeg skal legge ut de vloggene her. Jeg prøver mitt beste, jeg gjør det. Men heldigvis får jeg masse tid på skolen til å redigere de vloggene her, så da er det egentlig ikke så veldig stress. Det var mye mer stress i fjor, da jeg på en måte måtte gjøre det når jeg kom hjem fra skolen og sånn. Men nå så går jeg jo med det, ja, og da er det på en måte relevant for timene jeg har også. Så det er helt fantastisk. Nå skal jeg i hvert fall opp, gjøre de tingene, bare bli ferdig med det. Og så skal jeg slappe av, fordi det har jeg ikke gjort enda i dag. Så det, snakes on the plane. Så nå laster jeg opp gårsdagens vlogmas og spiser litt grann deilig mat. Der var den, veldig deilig som sånn julemat, we love that, og litt grann eels. Så da var den lastet opp, så nå skal jeg bare levere et prosjekt som jeg har jobbet med i 5 uker. Det er et skoleprosjekt, så blir det ikke å bare få levert det, egentlig. Excited. Jeg tror jeg bare gjør det nå, jeg. Så er jeg egentlig ferdig med alt jeg trenger å gjøre i dag. Skal vi se, it's learning. Nå så har jeg gjort det. Jeg har gått bort på butikken, kjøpt julebrus, tortilla chips, 200 gram med smørbrødsjokolade, laget meg rett og slett guacamole. I dag føler jeg at jeg fortjente, eller sånn egentlig ikke, men sånn. Jeg føler litt at jeg fortjente fordi jeg har liksom gjort så mye skole og sånn. Jeg har jo egentlig ikke det, men jeg har levert ting som jeg har jobbet med tidligere, så det. Men klokka er sånn 9 nå, og jeg skal bare se det på YouTube. Oppdaterer dere når jeg skal legge meg egentlig. I'm sorry, I feel no attraction, and none of this benefit. 'Cause I've been so long, so long.